eller for glatt eller uforutsigbart. This is more for people who have their stuff together. Og hvis det begynner å regne så blir det veldig glatt, for det er fortsatt olje på asfalten. Så gled meg. Let's go. Coming in from USA, we're trying to get a new Voss boss over here. One of these two dogs. We brought the dogs.